KrF skal ikke nå vurdere om vi skal samarbeide med Høyre. Vi skal vurdere om vi skal samarbeide med Fremskrittspartiet, Høyre og Venstre. Så skal vi få en regjering med størst mulig tyngdepunkt i sentrum i dagens politiske landskap, mener jeg det er nødvendig å vurdere Arbeiderpartiet. Forholdet mellom arbeiderbevegelsen og kristenfolket har slett ikke bare vært rosenrødt. Arbeidernes solidaritetstanke og kristendommens nestekjærlighetsideal har mye til felles.